Jøss. Hva er det med deg? Har det skjedd noe? Nei, bortsett fra at jeg tok en buksa ned i dere tidfrisrommet her i går. Må jeg også høre deg, fru Fransen? Har ikke hørt det. Hva da? Bull har trekk i seg. Hva? Har han trekt seg? Ja, ja, ja. Han er på Ullevål, han nå. Nei, vel. Jo. Hvorfor det? Han kom i skade å ta heisen sammen med Magda.